Det er onsdag 11. oktober. Velkommen til Dagsorden. Velkommen, Kent. Tusen hjertelig takk, og velkommen til alle sammen. Det er atter onsdag, og da er jeg innkalt som utskremt medarbeider. Det er du, og ja. I dag så skal vi love dere en Israel-fri zone. Ja, i dag blir det Israel- og Hamas-fri zone, heldigvis, fordi det er det nok av andre steder. Vi skal heller snakke om men. Stortinget er okkupert. Dessverre. Vi skal snakke om okkupasjon, og det er altså en svært fargerik gjeng som har altså okkupert Stortingets vandrehall. De ble invitert av Rødts Geir Jørgensen som gjester på Stortinget, og nå vil de ikke gå hjem igjen. Dette hørtes kjent ut, men vi skal ikke gå inn på det. Litt grann som svigermor eller dårlige kamerater. Jeg tror ikke de har limt seg fast, og jeg tror politiet er tilkalt for å lempe dem ut, as we speak. Men hvem er dette? Det er jo da selvfølgelig samene som har inntatt da Oslo, og har faktisk døpt om Karl Johans gate. Oh. Ja, nå er det lavoleir rett foran Stortinget, og de har døpt om Karl Johan til, altså, hold deg fast, Elsa Lauland Geinge. Du er ikke helt god på samisk. Du er delvis same, er du ikke det? Same radio, løsning. Se der, ja. Så nå er det altså oppstyr på Stortinget. Og hvorfor er det oppstyr på Stortinget? Ja, hvorfor det, Morten? Kan det ha noe med denne vindparken på Fosen som ikke var lovlig satt opp, som de fikk medhold for i Høyesterett, men som ikke er blitt fjernet eller gjort noen ting med, fordi at Støre bare venter? Så sant, det er altså alt av kraftverket altså om igjen. Man prøver å gjenopplive gamle storheter, eller rive gamle nyheter. Fordi nå er det altså gått 730 dager. Er det rekord? Det er rekord siden Høyesterett. Det er en rekord hver dag faktisk. Det er altså 730 dager, to år i dag, siden Høyesterett, overraskende for alle, sa at tillatelsen til utbygging på Fosen er ugyldig. Og den krenker same. Det sa Høyesterett. Fine med dette er at det viser at Høyesterett egentlig ikke er under politisk kontroll. Og det synes jeg er et veldig positivt ting. Det er en positiv ting for vårt demokrati. Det synes ikke de som eide Fosen-anlegget. Nei, og hvem er det? Du, Fosen-anlegget, det er delvis eid av Statkraft og en del andre interessenter. Men pussy nok, så er det altså i media, rekke opp hånden den som har sett noe til eierne av Fosen-kraftverket i media. Lobbyister, sjefer, som de som eier det. Hvor mye har de vært i media? Jeg har ikke sett en eneste. Og forsvart dem. Jeg har bare sett politikere. Nei, vi skal snakke litt om hvem er det egentlig som forsvarer Fosen-anlegget, som er et statlig, ok, delvis eid statlig, men også privat anlegg med vindkraft, altså en vindpark som har ødelagt mye natur der. Hvem er det som forsvarer dem? Er det lobbyister fra eierne? Er det PR-folk? Nei, det er ikke det. Det er regjeringsmedlemmer. Ja, og det overrasker meg. Ja, det overrasker alle. Men altså, her har vi politikere som ikke respekterer Høyesteretts vurdering. Ja. Eller avgjørelse, er det mer riktig å si, vurdering og avgjørelse. Våre politikere respekterer ikke Norges rettssystem, og det er noe å ta inn over seg. Ja, og det verste er at det har de også gjort i 730 dager. Og som alle vet så har vi altså en deling av makten i Norge, hvor makten er liksom fordelt mellom liksom den lovgivende, den utøvende og den makt og så videre. Og nå tar altså Stortinget, sier regjeringen, altså det er ikke regjeringen som styrer Norge, det er Stortinget, nå tar de rett og slett og sier, det er veldig viktig for oss at Fosen blir stående. Hvorfor er det viktig for egentlig Åsland og Støre at Fosen blir stående og ikke blir revet? Hvorfor er det så viktig? Ja, hvorfor det? Det var det da. Ja, det var det, det var da. Det var det da. De sier nemlig, altså, Terje Åsland har, altså vært i, de har jo vært i veldig mye dialog. Og i god Støre-ånd så har det vært veldig mye dialog de siste to årene. Og sameaktivistene, de har jo sagt at nå, jeg har aldri hørt makene til pratmakeri. Altså det er prat og prat og prat, men altså disse forhandlingene, de går jo ikke fremover. Fordi det er jo ikke forhandlinger, det er jo bare tåkeprat. Altså, retten har sagt at Høyesterett har sagt, nei, dette var ugyldig, dette hadde de ikke lov til. Og da er det selvfølgelig sånn at disse vindmøllene, de må rives. Mm-hmm. Nå har de generert over 1 milliard kroner til eierne på disse to årene. Sånn at, ja. Bort med seg. Og da er disse spørsmålene, nå er det jo ikke Terje Åsland eller Jonas Gahr Støre som eier de vindmøllene, de eier jo ikke vindparken. Nei, hvorfor er de så opptatt av det? Hvorfor vil de at det skal stå, Kent? Årsaken til det er selvfølgelig at
Det kan enten være at man ikke vet noe om vindkraft, og er rett og slett, de skjønner at hvis de river de vindmøllene, så vil det bryte ut enda mer motstand mot vindkraft i Norge. Det blir som å skrive på en vifte over et korthus, liksom. Ja, det blir en veldig bra sammenligning for øvrig. Ja, du burde hatt en animasjon. Og det, altså vindkraft er det som skal redde hele kloden. De skal bygges 11 millioner vindmøller, som skal gi da strøm til alle sammen, og så skal man legge ned fossil energi. Lykke til med det. Hva man skal erstatte den råvaren med, det, og hva disse batteribilene skal kjøre på da, når det ikke finnes asfalt, det er litt uforklart. Det er ikke så viktig. Det er ikke så viktig. Så det er selvfølgelig en kjempefare for vindkraftindustrien i Norge, som allerede har vært under sterkt press. Jeg mener, Erna Solberg i 2019, så skjønte hun alvoret bar. Hun måtte rett og slett sette alle konsesjoner på vent, og sa at nei, nå stopper vi all konsesjonsbehandling. Og grunnen til det var ikke fordi hun var bekymret for naturen, det var fordi hun var redd for å miste taburetten sin, og bli, for det er det eneste politikere egentlig bryr seg om. Og det første Støre gjorde når han tok over, det var jo å si nå åpner vi opp for vindkraftkonsesjoner både på land og på vann. Og i mellomtiden så sa jo vindkraftbransjen, de er jo noen smartinger, at ålreit, da sier vi til politikerne at de skal ikke bygge på land lenger, vi skal bygge på vann, for det er enda bedre. Det er ikke nok 10 ganger så dyrt, men det er ingen som bryr seg om. 5 ganger så dyrt i hvert fall. Sånn at den planen har stått, og den planen står, det skal fortsatt bli, altså politikerne i Norge for 10 år siden, de lovte altså vindkraftbransjen 10 000 vindmøller, og det skal vindkraftbransjen få. Og da blir man alltid sånn... Det skal sånn, vi bli to om! Og da skal vi altså... Den ene forklaringen kan være at politikerne rett og slett ikke vet hva de driver med. Sier vindkraft er lurt, fordi vindkraftselgerne sa det var lurt. Ja. De vet ikke hva det er. Ok, selv om de ikke vet hvor de bor, ja, eller hvem de leier av, nei, eller at dem de sover med kjøper aksjer, ikke kjenner habilitetsregler, eller kan sine egne lover, eller noen av disse tingene, eller vet hvordan en reiseregning fungerer. Ikke eller vet at det er høyesterett som egentlig er en rettsinstans som de ikke kan bestemme over. Ja, altså selv om de ikke vet alle disse tingene her, så nekter jeg å tro at de er så inkompetente. Her tror jeg det er en koffert med litt lugubre penger som er levert under bordet. Altså. Det er den andre forklaringen. Altså, gjør Støre og Åsland, regjeringen og politikerne dette helt gratis overfor kanskje den ekstremt lukrative og svindelrelaterte, hvitvaskingsrelaterte vindkraftindustrien. Dette har du skrevet en sak om. Eller får du betalt for det? Ja, det har jeg. Det gjorde jeg i juli. Da skrev jeg Støre og Åsland regjeringen kjøpt og betalt av vindkraftindustrien, og den ble skapt på den bakgrunnen at altså Støre og Åsland, de er altså vindkraftlobbyister og advokater for denne vindparken på Fosen. Men de jobber jo ikke der. Nei. Hvorfor i all verden er det de? Hva er interessen her? Ja. Hvor er man, denne? Klart, når man indikerer liksom korrupsjon, så er jo det ganske stygt å gjøre. Ja. Vi vet ikke. Men det er jo mulig at man får tak i noen penger eller får noen tjenester under bordet. Fordi vi skal faktisk oppsummere i denne artiklen, som alle kan lese selvfølgelig på dokument, hvis dere vipser litt grann. Siste 389-41. Vi skal faktisk oppsummere her hva vindkraftindustrien, den internasjonale, gjennomkorrupte vindkraftindustrien som har holdt på siden 1981 med å lure politikere til å bygge vindmøller uten at noen av løftene er innfridd. Hva var det de fikk i Norge helt gratis? Kanskje, eller ikke? Nå skal vi faktisk... Denne svindelindustrien som aldri holder eller lover og alltid trenger mer særfordeler fikk følgende gavepakker av Stortinget. Hold dere fast, vi skal lese. De fikk altså fri tilgang på norsk vernet natur. Fritak fra naturvernlover. De fikk fritak fra plan- og bygningsloven. Fritak fra grunnrenteskatt. De fikk frihet til konsesjonstrading. Fri tilgang på subsidier som andre industrier bare kan drømme om. De fikk status som samfunnskritisk aktivitet under covid. Forkjørsrett i strømsystemet. De fikk status som viktig funksjon for Norge som EUs batteri. Innføring av EUs høye strømpriser. De fikk innføring av langsiktige PPA-avtaler. Status som
fornybar energikilde for ikke-resirkulerbare tungindustriprodukter. For det er det vindmøller er, det er ikke fornybart i det hele tatt, det er tungindustriprodukter. De fikk frihet til å selge vindparker til skatteparadiser. Frihet fra alle kritiske og uavhengige økonomiske overslag. De fikk frihet fra alle trusler og risikovurderinger siden ingenting kan gå galt. Og de fikk fritak fra å levere som lovet det man har fått betalt for å levere. De fikk fri tilgang til pressen for å spre egenreklame. Frihet fra alle resultater med vindkraft gjennom 40 år blir publisert og vurdert. Det får vi ikke høre noe om. Nei, de fikk fri tilgang til å kjøpe og ansatte lokalpolitikere som lobbyister. Og de fikk frihet fra å rydde opp etter seg, ettersom ingen vil vite hvem som eier vindparken. Og sist men ikke minst, de fikk altså regjeringspolitikerne selv som aktivister, forsvarere, advokater, lobbyister og PR-agenter. Helt utrolig. Og alt det fikk de helt gratis. Eller ikke. Eller ikke. Hva tror du? Hvor er Økokrim? Ja, hvor er Økokrim egentlig? Hvor er Økokrim? Hvor er Riksrevisjonen hen? Men du, har ikke du prøvd å prate med Riksrevisjonen en gang om det? Jeg har prøvd å få tak i Riksrevisjonen, og de svarer ikke på mail, og du får ikke mail inn til dem. Fordi de tar ikke mot mail fra fremmede kilder. Det var forklaringen fra IT-avdelingen. Du er en fremmed kilde, altså. Ja, nei, også, er journalister, nei, journalister er fremmed? Og sånn, det, nei, vi kan ikke, nei. Nei, nei bare de... folk som jobber her. Det, jeg vet ikke, det er jeg gal. Men altså, det er altså ekstremt alvorlig, og det er helt utrolig hvordan regjeringen har samlet seg rundt dette vindkraftgreiene. Og som sagt, vindkraftindustrien er veldig kjent for korrupsjon, hvitvasking og forbundet med ganske mye snusk altså, rundt omkring i hele verden. Sånn at ja, man kan jo gjøre seg opp sine tanker. Men Kent, se til Danmark. Det er så nydelig og vakkert, da du. Ja, det er mange som tror at Danmark er drevet av vindkraft. Er ikke det, vet du. Nei, er ikke det. Drevet av tysk kullkraft. Ja. Ja. Overføringskabler. Ja. Vindmøller bare nesten til pynt. Så, altså, Danmark kan forsynes faktisk av vindkraft hvis det blåser akkurat passe i noen minutter. Men det gjør det sjelden. Så, sånn er det. Så altså, der har vi også en gjeng, der har vi også Støre som er lobbyist, helt gratis, og Åsland også er helt gratis lobbyist for vindkraftindustrien. Og det har også resultert i at Stortinget er blitt okkupert. Stortinget har blitt okkupert. Ja, samer. Så det er vel noen lobbyister og politifolk som prøver å få dem samene ut igjen på Karl Johan, som da har blitt døpt om. Jeg må bare si det at jeg er stolt. Sånne dager som dette gjør meg stolt, Kent, over å være norsk, at vi har sånne folk her til lands med tæl som sier at, vet du hva, dette finner vi oss ikke i, vi setter oss ned her. Nei, altså, vi har rett og slett en politisk elite som har bestemt seg for at de skal redde kloden ved å fjerne all naturen i Norge, og det er klart at det burde man faktisk ha noe imot, så det er veldig bra. Det jeg synes er litt synd, det er at vindkraftmotstanden, man gjør det mer og mer til en sak for venstresiden og for samer, og det er det ikke. Det er det ikke. Altså, dette burde være en tverrpolitisk markering og ikke noe å gjenopplive stille og sånt nå. Så jeg har kritisert faktisk motvind for dette flere ganger. Fordi... Det var jo en sak her nå nylig, var det Vesle Møylian for Stjørdalen som ville melde seg på denne motvindmarkeringen i regi av Norgesdemokraterne. Ja. Og det var det et annet lokallag for Norgesdemokraterne som også gjorde det, fikk beskjed om at nei, det fikk de ikke være med på fordi at de var høyere ekstreme, så de kunne ikke få lov til å bli med og markere. Og da har du, altså, du har ikke, jeg beklager, Rødt, dere har ikke råd til å kaste bort folk fordi at du synes det er litt ubehagelig. Altså, her er det en tverrpolitisk sak som vi nordmenn må stå sammen om. Og hvis du virkelig, du som sitter i Rødt, er opptatt av samhold og at Norge skal komme sammen, så får det gå ut som eksempler og vise det. Slutt med den der tullete ekskluderingen dere holder på. Ja. Takk, og det var nok fra meg. Det var nok fra deg. Men lobbyister har vi snakket mye om i dag, og vi skal egentlig forfølge dette her med lobbyister, fordi Stortinget er jo, altså det er en gang sånn at dette har jeg jo hørt en del om, jeg har vært i politikken i mange år, og når du handler på Stortinget, altså, da blir hverdagen din en helt annen. Og det som skjer da, det er at du får en mailadresse til stortinget.no, og du blir jo stortingsrepresentant, og det som før, når du før fikk en eller to mail om dagen, så får du nå 100.
Og veldig mange av dem kommer fra lobbyister. Fordi lobbyister, de har også fri tilgang på Stortinget omtrent. Det er ikke minst Åslaug Haga, tidligere leder for Senterpartiet, som selvfølgelig har fri tilgang på Stortinget for å fortelle alle stortingspolitikerne hvor smart det er å kjøpe mer vindmøller. Og når det ikke virker, så burde man kjøpe enda mer vindmøller. Som ikke virker. Som ikke virker. Men da må du kjøpe flere vindmøller. Som ikke virker. Ja, men da har vi løsningen. Kjøp flere vindmøller. Som ikke virker. Jo, jeg vet at det ikke er nok strøm, men da må vi lage mer vindmøller. Og så videre, og så videre, og så videre. Så lobbyister er det mye av på Stortinget, men det mange ikke visste, det var at faktisk mann til Erna Solberg også var lobbyist. Ja, han har drevet med lobbyvirksomhet. Det er da altså en sak i E24 i dag, og E24 skriver altså at Erna Solbergs ektemann drev med lobbyvirksomhet mot hennes kontor. Og det er jo litt interessant i lys av denne skandalen om aksjekjøpene til Sindre Finnes. Fordi, vupsi-vupsi-dups, her dukker det opp det ene etter det andre. Jeg vet ikke, Erna, om du har noen sjans til å komme inn i varmen igjen på noen som helst måte, men det får jo være opp til Høyre. Men altså, det står her da, altså. Høsten 2020 tok Erna Solbergs ektemann, Sindre Finnes, kontakt med hennes to statssekretærer, Rune Aldsæter og Peter Weidemann Engseth. Henvendelsen handlet om satsing på vaksineproduksjon i Norge, viser e-poster E24, og VG har fått innsyn i fra statsministerens kontor. Sindre Finnes, som er fagsjef i NHO-organisasjon Norsk Industri, sendte en upublisert rapport for å bygge vaksinefabrikk til stortingsrepresentanter fra Høyre og Engseth, og den var laget av arbeidsgiveren og andre store organisasjoner i arbeidslivet. De foreslår at staten skal betale for å bygge fabrikken, ansette folk og kjøpe inn råvarer raskt. Om forslaget hadde fått umiddelbar støtte av Stortinget og regjeringen, ville mye av regningen havna på Erna Solbergs bord. Ups, fortalte han... Fortalte han kona om det? Stod i ingressen her at Solberg fikk beskjed om dette her. Ja. Så det skal hun ha fått. Men altså, denne rapporten fra Norsk Industri er et klassisk eksempel på tradisjonell lobbyvirksomhet, der en næringslivsorganisasjon prøver å påvirke den politiske utviklingen ut fra sine interesser. Det er det professor i statsvitenskap Jan-Erik Grindheim ved Universitetet i Sørøst-Norge som sier til E24. Men altså, uansett hvordan man vender og vrir på dette, så er ikke dette positivt for Erna Solberg. For her har hun da altså denne inhabilitetssaken liggende, og så kommer det på toppen at mannen hennes har drevet lobbyvirksomhet mot hennes kontor under hennes stortingsperiode. Ja. Det blir, altså, hva er neste? Hva er neste? Og dette er jo i god tradisjon det han sier også, fordi før i tiden var det nemlig sånn at hvis du for eksempel skulle drille til olje, lage oljeboringsplattform eller lage en fabrikk, så måtte altså private investorer og kapitalister, de måtte altså bygge det for egen regning og egen risiko. Det er det slutt på. Nå skal alt bygges for din regning og din risiko. Altså, enten og du skal få det så bra med det. Ja. Ikke glem det, du må ikke glemme det. Dette er til ditt eget beste. Og det gjelder beste. Enten det er batterifabrikker, eller det er hydrogenfabrikker, eller det er karbonlagring, eller det er Gud vet hva, så er det også skattebetalerne som skal betale dette. Og når Equinor driver og skal bygge, og Equinor har en og annen krone på bok, når de skal bygge vindkraft og de skal investere i det grønne skiftet, Så sier altså Equinor-ledelsen at ja, dette er jo en ting som kommer til å lønne seg, og dette kommer til å bli det store, og dette kommer til å bli den nye oljen, og det kommer til å bli kjemperike. Og dette er helt risikofritt, man tror. Men pussig nok, så forlanger de likevel at staten må altså levere risikoavlastning. Merk deg det ordet. Hvorfor trenger du det når du er helt sikker at det kommer til å lønne seg, Rebecca? Men, hvis det er så lønnsomt, hvorfor kan de ikke bare investere sine egne penger hvis de vet at det gir avkast? Hvorfor kan de ikke det? Nei, de kan ikke det. Nei, det er fordi subsidiene er jo det som gir dem lønn. Ja. Som het. Ja, det fordelen med det er at da kan du faktisk bygge en veldig store vyer og veldig store fabrikker i fantasien din, og så kan du få politikerne til å betale for det. Jeg leste nå en sak. Du, den der batterifabrikken i Morana, har den begynt å bygge sånn, eller? De har bygget et prøveanlegg, antall batterier, og så bygges det jo en kjempestor, også skal bygges kjempestor batterifabrikk i Arendal, Morrow-fabrikken. Foreløpig har disse to kjempegigant, superfenomenalistiske kjempefabrikkene laget antall batterier er lik null. Nå skal de altså tredoble produksjonen, og det blir fortsatt null. Sånn at
Men du, verden, så mye bonuser vi har hentet ut! Oi, det er gjort fantastisk arbeid, vet du. Ja, og det er ulempen altså med dette her, at staten skal nemlig, det haster så fælt med dette klimagreiene, sånn, haster, og mer av alt fortere, så må altså staten komme inn med masse penger. Og da, når staten går inn som garantist for en batterifabrikk, eller en hva som helst fabrikk, som bare finnes opp i hodet til folk, så øker jo aksjeverdien. Fordi da får man altså verdier i bånd. Og da øker aksjeverdien, og da får du en aksjeverdi som igjen tiltrekker seg masse folk og investorer. Og da blir det enda mer aksjeverdi. Og det kalles en aksjeboble. Det siste nå, det i Time kommune, så skal man altså bygge verdens største datasenter. Verdens største datasenter, ja. Ja, det skal man nå har man da, altså, nå skal man igjen bygge. Vi satser ikke liksom noe litt lavere her, sånn at det er Nordens største datasenter, Det er verdens største datasenter, og det skumle med dette, det er at det har faktisk blitt bygget allerede. I Ballangen kommune, der bygget man verdens største datasenter i 2017, som det heller ikke ble noe av. Men de fikk veldig mye investorpenger fra staten og fikk mye støtte, og så fikk de gratis tomt til 8 millioner av Ballangen kommune. Og det endte med, det var også at det ble ikke bygget noen som helst, men og til slutt endte altså den tomta til 8 millioner, den endte i et kanadisk kryptovalutafirma. Og til slutt måtte kommunen i Ballangen kjøpe tilbake tomta si. Mens de som står bak verdens største batterifabrikk i Ballangen, altså ikke i Time kommune, de satt og lo hele veien til banken. Så vi ønsker lykke til der i Time kommune, styrt av Høyre ordfører. Der skal det bli vei i vellinga, tenker jeg. Ja, men du sa noe veldig viktig der før du gikk inn på dette Ballangen kommune. Det er at det er klimakrise, ikke sant? Det er klimakrise der ute, og det haster. Vi må skynde oss. Ja, vi må skynde oss. Skynde oss med vindparker. For denne klimakrisen er veldig tydelig for alle, unntatt der du bor. Ja, det er alltid et annet sted. Men hør nå. Ja. Fordi nå er det så klimakrise, Kent, ja. Det går ut over barna. Barna der du bor? Nei, et annet sted. Ja. Ikke barna der du og jeg bor. Nei. De har bare klimaangst, de kan gå til psykologen. Ja. Vi snakker nå altså om barna i den tredje verden. For du skjønner at klimakrisen skaper ekstremvær som gjør at det blir flere barneekteskap. Hæ? Ja, se på den saken her. Vi har fortell. Ja, alt skilles klima nå for tiden. Ja, ekstremvær, det sørger for at flere barneekteskaper inngås, sier en studie, og det er da altså tørke, oversvømmelser og andre typer ekstremvær. Det bare intensifiserer da problemene med gender inequality, var det kjønnsforskjeller, og fattigdom, og da må familiene gifte bort døtrene sine tidlig. Ja, for det har jo ikke skjedd før. Nei. Jo. Nei, jo, det har. Dette er på grunn av været, ikke? det er på grunn av været, ja. Altså, klima der, altså, ja, nei. Det har ingenting med religion, tradisjon, eller noen ting sånt å gjøre, det er været. Det er været som det skyldes, og det er din skyld, for det er altså, vi mennesker som lager været. Så hvis ikke dere blir med på å bygge vindparker, så må dere snart begynne å gifte bort døtrene deres når de er små. Så dette er jo selvfølgelig da for å fremskynde selvfølgelig det grønne skiftet her i Norge, som alle tjener grove penger på, og som er karrieren til minst. Altså, jeg vet ikke hvor mange som jobber med det grønne skiftet og lever av det i Norge i dag, men det er sikkert over 10 000 mennesker, jeg vil tro det er enda flere, som har dette som yrke, og det er helt avgjørende for dem at dette ikke avvikles, eller at det stoppes på noen måte. Men Kent, vi skal ikke le av barneekteskap, altså, for det er veldig virkelig, og det står jo her at hvert år så er det 12 millioner jenter som blir giftet bort før voksen alder. Ja. Men saken her er jo det at dette er tradisjoner som går langt tilbake i tid. Dette er ikke noe nytt av dagen. Og ja, det er økende fattigdom, fordi i stedet for å løfte folk opp, altså opp i hva heter det? Velferd? Eller, velferd, ja. Høyere velferd. Altså, høyere som velferd, er målet for bærekraftsmål. Så gjør man heller sånn at de rike landene blir fattigere. Og da vil man jo få enda mer av dette her. Ja.
Det gjør de. Fordi man tar jo bort middelklassen. Altså her ødelegger man middelklassen, det gjør man over hele verden så godt det lar seg gjøre. Og hva resulterer det i? Mer fattigdom. Det er ikke været som er problemet her. Det er religion, tradisjon, WEF, WHO, FN som skaper disse problemene. Og en av hovedgrunnen til dette, det er jo selvfølgelig at det grønne skiftet, det skaper altså en energiuro, energimangel, fordi man prøver å kutte ut. Altså når Europa prøver å kutte ut kullkraft, så øker jo energiprisene over hele verden. Energiprisene, de påvirker altså mat, fordi mat er laget av energi, det er fortrinnsvis fossil energi, de blir transportert med fossil energi, og det gjør at matvareprisene i u-land øker kraftig, fordi vi i Europa prøver å redde kloden. Og når matvareprisene øker, så synker jo altså velferden og økonomien til de fattigste av de fattige, og dermed er det altså klimasaken som skaper barneekteskap. Ja, det er ikke klimakrisen, det er klimasaken som skaper dette her. Så på en måte så har de rett, men de bare har feil vinkling. Det er andre veien. Sånne ting får du bare høre på document.no, og det å drive TV-kanal, det er dessverre ikke gratis. Ja, da kan du, her, vips, nummer, det står der, nei, der, der. Der. 6389 41, vi setter pris på ditt bidrag. Tusen hjertelig takk. Vi får også innimellom se meldingene dere sender til oss, og vi må bare si tusen takk. Det er veldig, veldig, veldig hyggelig å få meldingene deres. Vi setter veldig stor pris på det. Så, hvis dere vil se mer av Kent Beck, altså, sånn vipse, det er veldig hyggelig. Vi setter veldig pris på det, og de pengene er utrolig viktige. Og nei, de sløses ikke bort. Vi er ikke som Stortinget. Å nei, de sløses ikke bort på reiser og champagne. Ja. Det, her går alt sammen til drift. Skal vi ha champagne, så må vi betale for det selv. Ja, akkurat. Ja. Det blir ikke så mye champagne med andre ord. Men, det var dagens sending. Det var dagens. Håper det var opplysende for alle sammen. Og husk å dele. Dele. Og med det så sier vi takk for i dag. Takk for i dag.